Gode lærere og trygge elever bidrar til å sikre demokratiet og et bærekraftig samfunn. Derfor trenger skolen kunnskap fra forskning. Institutt for lærerutdanning og skoleforskning er et av Norges ledende miljøer for utdanningsvitenskap og læring. Vår forskning kan hjelpe lærere bruke elevenes språklige og kulturelle bakgrunn som en ressurs. Vi forsker også på nye vurderingsformer som fremmer læring. Og vi kan svare på hva god undervisning egentlig er. Vi vet hvordan elevene lærer best i og på tvers av fag. Og hvordan skoleledere kan utvikle og lede skoler til et godt sted å lære. Gjennom forskning former vi framtidens skole i Norge og i verden.